Jeg heter Tore Nøstmann, jobber som beredskapskoordinator i Holmestrand kommune. Denne uka her har du fått en sånn brosjyre i postkassa di på norsk. Vi i kommunen har lagt ut den brosjyra også på andre språk, på bibliotekene og hos NAV-kontoret. Så hvis du kjenner noen som trenger å lese den på et annet språk, så hadde det vært fint om du hjalp til med å gi de et tips om akkurat det. I den brosjyra så er det mange gode tips om hvordan man kan forberede seg på å klare seg i en eventuell krise over en ukes tid. Hvordan du oppbevarer vann, for eksempel, kan du lese om i brosjyra. Og hvordan du kan bruke andre varmekilder hvis strømmen skulle ryke, og så videre. Det er flott om du nå kan bruke helga på å oppdatere egen beredskapen for deg og familien din. Og gjerne hjelpe naboene også. Snakke med dem om det dere kan samarbeide om. Særlig hvis dere bor tett og trenger å ha litt hjelp i hverdagen. Og da håper jeg du bruker helga. Lykke til!